Torgersen-saken er en sak som nå har versert i rettssystemet vårt i mer enn 50 år. Torgersen ble domfelt for drap i 1958. I dag er ikke det lenger så veldig interessant fordi det er så lenge siden, selv om det altså er et justismord det er tale om, og et justismord som opprettholdes. Det som virkelig er interessant i dag er hvordan vårt rettssystem jukser og ikke gir rettssikkerhet til en mann som åpenbart skal ha en frifinnelse. Saken gir grunn til å frykte at vi alle kan bli utsatt for noe slikt, fordi dagens dommere, dagens rettsapparat, dagens påtalemyndighet er villige til å jukse for å skjule sannheten. Riktignok er det slik at våre dommere stort sett er pålitelige, men det viser seg altså at i visse typer saker så er det ikke slik, nemlig i de sakene hvor det er aller størst grunn for dommerne til å vise selvstendighet og mot og utøve rettferdighet. Derfor har vi grunn til i dag å se på hva er det som skjer i Torgersens sak. Hvorfor er det så galt der? Hvilke feil er det som gjøres i denne saken? Og ser man nærmere på det, kan man ikke være i tvil om at dommerne jukser, og at Torgersen utsettes for en rettsfornektelse og juks av verste sort.